Nils Arne Eggen og Orkla har vært motstander for Sjarsbring fotball i kveld. Sjarsbring vant 8-2. Nils Arne, 9-2. Unnskyld, 9-2! Ja. Med dine ord, hvordan var denne opplevelsen? Ja, altså vi... Altså, all ros til Sjarsbring. De hadde et angrepsspill som var veldig bra. Vi var vel ekstraordinært dårlige, men vi har slitt, og spesielt når vi mangler så mange som vi gjør i dag, så er det et problem. Men all ros, det kunne være mye mer. Og vi... skapte jo, vi skåret to mål, men skapte jo nesten ikke flere sjanser heller, så alle ros til Sjarsbring, og de holder en veldig høy tredjeforsstandard, spør du meg. Vi spilte jo mot, da hadde vi jo fullt, vi spilte mot Kiel Emne, og da vant jo vi 5-1, tror jeg. Altså, ja. Så, det er angrepsspillet til Blink til å la spesielt merke etter i dag? Ja, altså det var bra, men vi var jo dårlig da, altså sånn angrepsmessig også. De er jo ung og urutinert, men jeg synes, jeg ser bestandig på det at de er gode årganger, de gode bevegelser, og så at de ikke spiller på første bevegelsen, men beveger seg. Det er bra. Takk.